sånn piss og mer her, det skal ned her. Rosenborg-spillernes arbeidsdag nummer tre, der sto det test. Håkon, hva ligger det? Nej, det er jo en generell, altså det er en generell testdel hvor vi ser på styrkeutholdenhet, litt sånne ting, og så er det en sånn skadespesifikk del hvor vi prøver å avdekke litt skader som kan skje utover sesongen. Vi prøver å se på sideforskjeller, vi prøver å se på er det noe som ligger der som kan bli et problem til sommeren eller høsten. Gutta grua seg litt på frokosten. Hadde de en grunn til det? Nei, de var veldig fornøyd nå, så jeg tror det går veldig greit. 11. Hvorfor gjør Rosenborg dette? Nei, det er som jeg sa, det første er jo at vi rett og slett ønsker å se hvor de er nå, hvor sterke de er, hvem som har noe å hente på forskjellige ting, og så det andre er å se på kondisjon, hva har de gjort i ferien, og hva er det vi skal jobbe med, og så har vi til slutt da den skadeforebyggende delen, og se på om det er noen potensielle faresignaler her, er det noe feil i bevegelsesmønstre, er det noe feil i balansen i muskulaturen, som gjør at vi kan få skader, og så skal vi prøve å jobbe med det fram mot seriestart. Fysisk trener Geir Håvard oppsummerte etter kondistesten OK, hverken mer eller mindre som resultat. Hvordan gikk det med styrken som du holdt på med? Nei, vi har alt på filmen da, så det skal jo bli stas å se på dette her nå utover uka, for det var litt av hvert, ja. Det var noen som var veldig flinke, og så var det noen som flaksa hit og dit, så det skal bli spennende å se på materialet og bearbeide det. Det er jo først og fremst et fotballag man holder på med. Hvor viktig er den biten her, Håkon? Nej, det viktigste er vel å ha de 11 beste tilgjengelige til enhver tid, vil jeg tro. Det er jo det vi jobber for alle sammen, i hvert fall vi medisinske. Og Hamren er jo veldig opptatt av det, og vi skal ønske å være flest mulig til stede på hver trening. Sånn sett er det veldig viktig. Det er ikke bare å spille fotball, det er et større bilde man jobber med i Rosenborg. Det er alltid det viktigste å vinne fotballkamper, men det er klart at det å ha de beste mulige og flest mulig til stede til enhver tid, det bidrar jo helt klart til å vinne det. Jula, de har hatt egen trening en måned. Har de gjort det de skulle? Ja, det ser sånn ut. Jeg skal ikke uttale meg på det, men det er vel litt sånn, det er jo forskjellige ting. Noen har jo vært syke, og noen har jo vært skadet også, så de har jo gjort sine ting, i hvert fall de som vi har ansvaret for der, da. Så, men det er klart at andre har jo de har trent på en ting, ikke sant? Og det de gjør nå, fotballbevegelser, det er noe litt annet, så det er ikke alltid vi får svar på det her. Vi kan få litt andre svar utover i ukene som kommer, tror jeg, i forhold til hvor bra de har gjort treninga i vinter.